Nå er vi kommet bort her på, er det julemarkedet det heter? Ja, det er julemarked. Det jeg lurer på, Åsane Jazzklubb, hva er det for noe? Åsane Jazzklubb, det er helt nystartet. Vi står her nå på stand i dag for å verve medlemmer. Og vi har satset på at vi skal få masse medlemmer. Vi skal ha konserter i multisalen her på Åsane Kulturhus. Den første konserten er med Alvarplaten i Aspen, 20. januar, og det blir knall. Hvem snakker jeg med aller først? Det er... Jeg er Berit Gjerstad. Jeg er da styreleier i Jazzåsane. Og? Jeg er Grete Alexander Andersen, og jeg er styremedlem i Jazzåsane. Medlemsansvarlig. Hvor bor dere? Vi bor midt i hjertet av Åsane. Vi bor i Åsane, midt i senter av Åsane. Og du bor? Jeg bor i samme senterpark i Borenslag, nærmest nå bor til Kulturhuset. Bor dere begge to da? Ja, 6. og 7. etasje. Det er jo et fantastisk, altså dette bygget her er jo, det er jo helt, helt utrolig. Vi har vært borte og sett på leilighet en gang. Men hva er det man får gjennom Åsane Jazzklubb? Altså, nå har vi hatt 2 pop-up-konserter før jul, eller nå på høsten. Og der hadde på første konserten så kom det faktisk over 70 som meldte sin interesse. På andre konserten kom det over 80 som meldte sin interesse. For da var vi bare ute for å lodde stemningen om det var interesse for å starte jazzklubbene. Hvor var det dere poppet opp da? Det var her i foajeen på Kulturhuset. Og jeg sier at når folk kom, smilte de. Når de gikk, gliste de. Ja, men det er bra. Hva var det jeg skal si? Hva er det dere håper å oppnå med dette? Altså, jazz er jo kultur, det skjønner jeg også, men... Ja, altså vi tenker så jo på at dette skal bli en jazzklubb for litt oss opp i årene. Vi skal ta ungdommen med også, men litt møtested. Sånn at vi som voksne slipper å reise til byen og vi skal jo ha noen sånne happeninger fredag. Og så har vi da muligheter for å få et glass vin og en pils og alle rettigheter. Så vi tenker det at et møtested for både voksne, godt voksne og de litt yngre. Så rett og slett bærekraftig kultur? Absolutt. Det er det, de brenner på bærekraften. Jeg sier tusen takk for den jobben dere gjør, så det startes opp noe nytt i denne bydelen vår. Veldig bra, vi gleder oss.